på plass, Strander. Da har vi en gammel fritøykoker som vi har smelt av oksen oppi. Hatten på 140 grader. Og så er det viktig at du bruker en liten malingsrull med en slik skumgummi på. Så stryker du bare på et lite lag. Og dette går veldig fort. Og veldig greit.